På forrige episode sa Thor at han ville flytte. Det ser ut som han ikke orker å få tilbake av sin egen medisin. Men jeg er jo her, og tror dere at han kan bare flytte uten at jeg kommer til å ta hevn? Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. Ja, nå har vi hatt en natt da. Det har ikke vært så veldig mye søvn. Vi har generelt sett vært, ja, nervøse, og det er jo naturlig. Ja, jeg er trøtt, ja. Ja, det er jo. Så, ja. Nå for, ja, 10 minutter siden, så resten Akbar, for at der er det noe dyr som trenger mat. Han har sendt melding og gitt oss good to go, holdt jeg på å si, at det var ingen ute nå. Så vi skal ha med oss traktor og litt utstyr, så jeg skal ta med meg 2 bunt med helm. Så kan jo en, ja, jeg vet ikke om du vil kjøre UTV og bruke traktor og sand, jeg. Jo, jeg tenkte jeg skulle ta UTV-en i, og da tenkte jeg vi skulle gjøre det litt sånn spennende. Ja. For den ene bunten. Åh, du vil ha den baki der. Den ene bunten, den skal jeg prøve å få med meg på denne her. Ja. Skal vi se. Du, pass på hekken. Nei. Jo. Nei. Fy flate. Åh, hvor er buntepiggen eller pallegaffelen? Buntepiggen står på lasteapparatet nede ved nyplassen. Ja. Og da står, ja, det står på selve lasteapparatet, tror jeg. Ja, da lurer jeg på, da blir det med nok kjøre en, men blir nok kjøre en liten baltra i dag, for da bare teker lasteapparatet på den. Da skal jeg kjøre opp, og så gjøre meg klar, ja, så du kan laste opp en bunt av meg etterpå. Ja, jeg må bare flytte, for han, Akbar, han hadde kjørt inn Kubotan din i går. Åja! Eller om det var Hass. Ja, det er. Og at din står under lovebrua. Det tror jeg var mer rett. Det kan nok være litt mer rett, ja. Sånn. Kjører fort i dag, ja. Dårlig uvane å ha mye gas. Det er en ting jeg prøver å skjerpe meg på da, så jeg kan skaffe så litt mindre sånn der GSL-kjøring. Sånn. Der.
Da har jeg hatt opp døra på skuret. Ja. Jeg skal bare ta og kaste luddet mitt bak også. Ja, gjør det. Du står jo på her og venter. Kan du gjøre det? Kommer sånn. Det er alltid slik at jeg må bruke utstyr på traktoren min. Jeg har aldri en traktor som står liksom klar til én ting. Det har vært det sånn i siste egentlig. Det har det. Både for min del og din del. Jep. Eneste som jeg vil lure på dette er en akvar. Ja, faktisk. Må se. Åh, jeg er litt sånn... Ja, jeg er litt betenkt når jeg kjører her. I hvert fall når jeg er alene. Det skjønner jeg. Lasteapparatet! Hør døm med det! Du fant det lasteapparatet, du? Ja da, jeg gjorde det. Nei, men is! Aha. Bruk huet. Sånn. Da ble det like her. Du skjønner, jeg bomma. At det går an. Dette skal bli morsomt. Jogge skal med å ligge bak en Roger med den bunten i dag. Skal man se hvordan den der Kubotaen tåler litt vekt? Ja, det var liksom deg jeg skulle teste ut, da. Jeg er ved Rauskuret nå. Ja, jeg står oppe på plassen, jeg. Altså, ved skuret. Ja, og du står der, ja. Her står jeg. Mål prøve å få med seg en bunt som ikke har vært tatt mot han, da. Så han ikke får en halv bunt. Hvordan vil du at jeg skal stå? Skal jeg stå så du får lagt den på tvers, eller skal du legge den? Bare stå slik du står, du. Jeg kan stå sånn jeg står, ja. Ja, skal jeg prøve. Egentlig så skulle du hatt den andre, vet du, nå 60 km i timen, så han har større plan. Ja. Jeg lurer på hvor man har gjort av den. Ja, du, der. Står det NATO og Sakbar? Det tror jeg kanskje den gjør, inni et skur der. Prøv å sette den ned der. Jo. Du må ikke ta på jekkestroppen din enda, din gærne sopp. Nå! Ta! Der hadde du flaks der. Ja, jeg liker. Jeg drev å tenke på en ting i dag. Ja. Han er Mr. Godeste Frank. Ja. Han er jo på ferie. Ja. Skulle vi ha hatt køsta på hos en tur opp og bare tittet der i dag? Altså, jeg kan aldri tenke meg at det har gjort noe opp hos den, men det kan jo være greit å bare... Ta en liten kikk, ja. Ja. Skulle ikke vi egentlig være oppe der litt og passe på huset for den? Vi skulle det, vet du. Ikke vært gjort det, vet du. Nei. Og han kjente å tilte det. Så der, ja. Det er jo... Det er dårlig sving. Det var det. Så er jeg. Kjører du langt, du da? Du, hjernet vårt! Fy flate, du er fallet type. Så der, jeg skulle garantert knappa litt på seg. Så der, ja! Du fant en hump, du! Jeg fant en hump, ja. Hvor i svarte den kommer fra? Ja, du, det. Alle var hump der før. Hva så skjer? Skal du ha assistanse? Jeg tror jeg har nok med å holde det ute på veien. Ja, jeg ser. Så fort du svinger, så heldig på går gærlig. Sånn, ja. Se nå! Ja. Sånn, ja! På morgenen! fy flate. Han er sånn, da. Ja. Sånn.
Solsikka. Du, Sahara. Ja, men vi er ikke i Sahara. Nei, men dere burde åpne de kikkerta deres, for nå kom det en lastebil ned bakken her, så du dunder. Her? Ja, hos meg, ja. Roger, se frem for deg. Ja, ja, ja. Ha det, jeg reiser. Ha det, jeg reiser. Nei, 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 nei. Nei! Kom hit da, mann. Ja, men flate da. Kan du ikke kjøre rett i nasen på han da, ditt puddinghøl? Han er jo gæren. Hvor bartet og han der Roger? Hvis du har krasjet... Åh, der er det. Vær så god, bunt til det, Akbar. Se her! Nå resten oppi der. Mont potetjordet våres. Skal jeg slappe opp? Ja, ja. Oh. Takk og takk. Vær så god. Nå kjører jeg her, Akbar. Kjører etter det, ja. Så der, ja! Fy flate! Buntepiggen din er herved skakka. Forundrer meg ikke. Du skjønner det at han... Roger, han kjører utevei i dag. Så der, ja! Flate, Roger. En som skal pusse mur, se. Nå roper blinklysglasset i peilet. Fy flate. Muren til Akbar, da. Ja, der også. Å, jeg må mur i kveld, da. Åh. Ta og fyr opp denne... Nei. Kubota. Du kunne egentlig blåst helm, tenkte jeg. Kanskje jeg skal gjøre det selv. Kan du ta til luddet mitt? Nei, men jeg kan... Vent nå. Se nå. Du har ikke petentapp på denne. Åh. Gå ned til Jodseben. Hei? Jodseben? Nere i skuret. Er det en stående? Da kan jeg... Kan jeg bare være nysgjerrig i dag, og sitte og se opp? Jeg skjønte nedi der enda, nei. Jeg håper dørritten din er attakka. Nei. Det er ikke det, nei. Nei, nei. Da ble det ikke venting på mer lel. Vent da! Litt øyeblikk her nå! Den bunten får eventuelt bare fylke i mange hundre deler. Det er bedre der. Nå har jeg hatt av porten! Takk og takk! Ja, men så kom meg! Porten til porten min! Nei, bunten min! Din fordømte bass! Ja, men du sa jo ha opp døra! Jeg så vel ikke bunten! Nei! Plassen må komme hit da. Ta ut den traktoren. Skal jeg skrelle av den døra? Ja, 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 ja. Feil! Sånn. Så gå i gir da. Da har jeg fått nå. Jeg kommer ned igjen nå. Ja, jeg har bunten ned. Nå, en bedrøkt lastbil! Å nei! Og der, ja. Du! Jeg kjøpte ikke den beltetingen din, Lelle, Akbar. Belteskitsen din, jeg kjøper ikke den. Der, ja. Du må snikre kuhjel også, du, da. Jeg må det, da. Men er det 2-1, eller? 1-1. 1-1, ja. Ja, det blir 2+2, ja. Glem det, for du har hatt opp i mjøl. Nei, ikke enda. En silo og en tørr. Ja, da har du opp i mjøl, og så kan du fylle opp til slutt. Skal jeg fylle til en Roger ned når den er tømt? Å, fy flate, jeg så døden rett i augutten ned når han kom torpederer han rett imot meg. At det gikk bra! Nå kommer han! Til skyld av din! Oi! Sånn, ja. Der, ja. Nå! Må han Akbar ordne vegg i dag. For nå har du en New Holland planta i veggen på verste ditt. Ja, det ser jeg. Jeg viser fing.
Dømte tuta. Skal rygge i hvert fall. Ja. Nei, han var ikke. Nå driver du fælt på i dag, Roger. Ja. Jeg må få snudd her, da. Passte du på mengda mjøl der, Appa? Ja. Nei. Ja. Men det har jo bare 60% til hengeren. Ja, for nå kan du hype resterene. Ja, hva da? Silo, eller? Nei, hype i høy først, du. Så tenk opp i silo til slutt. Huks på å ta seg plastikken. Også at du kjører jodsebi i dag, det er ingen bra ting. Ta og la litt opp den baklemmen din. Hei? Venta litt nå. Neimen! Vent da, jeg skal gi den der en liten knuffe. Sånn! Nå kommer natt! Jeg orker ikke mer. Fy! Si det her! Ass! Det er bare nesten en kobolt av mindre. Felga på embetrekken! Går det bra ut det her? Han er på låvebrua? Ja, jeg har låst porten. Jeg ser den. Jeg gikk ut mjølkedøra til nappa. Han snørte i porten min! Der, ja. Å, det ligger veien her, da. Slå den i hugget. Kutt ut! Du ødelegg døra! Ha opp døra! Der ja, nå har jeg ikke akkurat mer maskin. Sånn, hadd! Nå er det nå! Pass på den traktoren! Nå skal den lastebil på. Skal du ha inn noe her, eller akkurat? Så du slipper å få noe vraka utstyr? Jeg har sett din traktor. Åh, den min! Her opp den døra, jeg fort som bløttaket. Jeg skal ha tak i en av lastbil. You break it, you buy it. Ja, den er helt grei. Farvel da. Kan du hoppe opp i kubotan og se hvor mye det er nå? Ja. Vent da, jeg skal bare... Jeg sier det til deg, jeg låser den døra di, så skal du ha inn noe som du er redd for, så får du få det inn. Ja, ja. 85%, så jeg kan kjøre og tømme. Og hva kjøpte han Anna er der igjen nå? Han er nede på hovedveien. Er det ikke muligheter å justere opp øyletrykket i den traktoren din, Atta? Nei, ikke nå. Det er for lite å komme for. Men... Skal han ha lastebil i Agas? Jeg fikk vel ikke løtt av tømming det her, jeg. Jeg tror du måtte gjøre det selv. Nei, jeg får gjort det. Det var bra. Det er mulig jeg har jaget denne lastebilen i litt feil retning nå, men det er for godt. Du har jaget han den nå, Roger. Jeg må ha døss. Nokre ganger så lurer jeg litt på hva du tenker med. Nei, det... Jeg tror ikke vi skal prate om her. Det var da voldsomt at denne lastebil gikk, da. Ja, ja. Han er jo long gone før i det hele tatt rett på... ...ta av denne der. Å ja, det er skudd. Sånn, nå tror jeg han har ikke resten nattbar. Å, skjønner du. Jeg følger med, jeg ser ingenting. Åh, det var litt... Jeg sitter fast i... Nei! Åh, fy flate da! Er det en jobsebind vrak nå? Nei, ikke... Nei. Han er ikke vrak, nei. Du har kjøpt jobsebind i dag, du også.
Hæ? Du har kjøpt jodsebi i dag, Joel? Ja. Var det den store eller den lille? Det er den uten lasteapparat. Den dyreste, ja. Der, nå gjorde den det, fordi at nå trødde den fronten på den traktoren beint i busken din, så nå var det i hvert fall gjort. Nå tror jeg skal gi meg, for nå er det inne framhjulet skatt. Nå kommer natt, pass det! Han er bak det! Der ja, der! Der! Nå må vi gå og hjelpe en Roger, fort som bare det, Akbar. Au! Au! Nei, han kommer! Nei, lastebil! Kom inn! Ta den! Det er mitt! Jeg fikk slik ned mitt i døra når jeg velte. Jeg så det der. Nå går det... Nå har jeg tatt noen glasruter på denne traktoren der i hvert fall. Kubotaen din har fått stå i fred, Akbar. Yes, i alle dager. Ja. Her, det er hull i veggen din. Roger! Nei! Ja, har du litt kjørt på Nyhold da? Nei, det har du ikke. Men det er fortsatt traktor som har kommet fra deg da, Roger. Hva er det som har skjedd oppe her da? Er det noe som er ødelagt og vrak, eller? Nei, faktisk ikke. Så har ting fått stå i fred. Og Thor, ditt brødhue, du går med traktoren i gang og nøkla i. Ja. Du sa du var forsikret, du. Jo, men... Ja, men nå passer Roger på. Står opplåst denne her også, så her. Ja. Nå får du fylle opp nå, hvis du ikke har gjort det. Jeg kan være utkikksmannen. Jeg skal komme meg opp på låvetaket. Ta ut armen din, Akbar, så jeg kan klatre opp på låvetaket. Plukka ned så alt, jeg vet ikke. Jeg klatrer opp baki. Kjør den opp. Stopp! Takk. Du hørte hver han, du. Ja, nå skal jeg fly med her. Han skal i hvert fall ikke få lurt seg inn her ute av det selv. Faktisk ingenting. Har du hatt i mjøl? Ja. Ja. Det er 57% oppi her nå, så jeg kan ha i det først. Ja, det er nok. Det er nok. Jeg er trøtt. Ja. Det var her jeg skulle... Nei. Andre siden. Nei, vet du hva? Jeg setter meg litt ned på taket her. Det er lov det nå. Det skulle vel være fullstendig lov det her, ja. Du skal ikke sove! Hm?
Du skulle prater om? Følge med, du. Ja, jeg har ført med. Du har søvig, du, da. Hm? Hva du sa? Du snorker jo som et tolbær. Var det det? Ja. Ja, og der kommer han. Det kommer noen, Roger, slik at du vet det. Jeg har holdt utkikk. Du har søvig, du. Nei. Jo, for du snorker som et uvær. Nei, nei. Jo, jo. Tuller det ikke av fart? Nei. Roger fatter på som et spørsmål. Jo, jo, jo. Og jeg hater høyder. Åpe. Skal jeg den dutt? Nei. Pass det, Roger. Det var ikke noe du kan... Åh, jeg skal ta en gammel slik skifreskive og kaste på den. Hvor reiser den? Det gjør den ikke. Jeg sa ifra, de to var med da. Nei, du gjorde ikke det. Mhm. Nei. Jo, jeg sa han må komme en seg. Nei, da var det for sent. Det er noe som er oppe der. Stigum! Akbar! Hva? Ditt fordømte feserøl. Nå kommer han! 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 Pass, pass! Han kommer på lovebrua! Pass det! Bort, aner den der, der du velter! Pass det! Dette der og der går ikke bra, der ja! Jeg låser meg inn i fjøset. Jeg skal kaste den. Kanskje jeg kaste den. Oi! Sorry, Akbar! Jeg traff ruten igjen. Komma deg ned. Jeg kjenner! Jeg er nede. Jeg går inn her. Gjemmer meg bak den kyra her. Stå rett ved det der, Roger. Jeg har låst meg inn i fjøset. Pass deg, Akbar! Pass deg, Akbar! Vi skal rykke! Vi rykker nå! Ja, kjapp deg da, mann! Kjør da, din gamle skrok! Ha, den døra! Han kjørte i døra, Akbar! Fy flate, til klom! Kom ned i her, her står vi trygge. Jeg skal dytte deg flis der sola aldri skinner snart på den mannen der! Åh! Så der, ja! Han stod burna på den der låderua di! Er det rart at så stakkars dyra skrekker? Nei! Død? Tror du den tek fart? Ja. Nei, han står der. Shit, hun. Hvor er han andre da? Sånn og reiser han. Han andre, han sitter her. Han husker ut av den fordømte traktoren. Kjører han den maskinen litt. Du driver der akkurat. Du, se deg for da, mann! Er de drima her? Har det begynt å regne silopen? Oi! Du, Akbar, ta så noter et nytt sånn glass på taket på denne traktoren din, du. Jeg skal gjøre det. Ja. Thor, ditt fordømt. Det brødhull! Det var ikke med mening, sa jeg! Bare med vilje da, eller? Nei, jeg så noe du drev med! Å, herregud! Det kunne ha vært gjort verre, for jeg kunne ha dødt den i der! Ja. Åh!
ganske med stellhus her, Akbar, og kaste ting ned på den Roger Jun og den ødelagte glassruta. Nei. Hør så, her ligger den bruke. Lukter den godt? Hat den, Tora! Hvis vi går sammen på den, da. Nå tror vi en jagger med en drog. Der! Sånn! Nå kan du i hvert fall motte en nytt panser. Hello, Roger! Åh... Tror ikke du kommer ut av den traktoren? Nei, jeg blir nok sittende, ja. Prøv å gå ut. Sånn. Nå går vi ut. Nå står her. Denne døra! Nå tror jeg ikke... Som en så hat døra! Er her. Nei, nå skal vi ta oss en tur med utevind, og så må vi reise på og sjekke bra at det har gått bra oppe hos en Frank. Du, jeg er klar over det, Akbar, at vi har glemt å være oppe hos han når han er på ferie. Ja da, men... Jeg sa det til en Roger i dag at han kommer til å klikke. Katten hans, som vi skal gi mat, da han har levd på mus. Oi. Fy da. Han bråker egentlig fælt, denne dieselen der. Ja, han gjør det. Hey. Jeg har søtt og følt meg bakover, det er i hvert fall ingen som etter. Jeg hører noe. Du skal han da! Ikke den retningen, nei, kjør her du! Hør skrådningen! Fy flate, den buska! Slo meg i trynet! Oi! Den gravmaskinen har i hvert fall ikke Frank selv parkert. Nei. Nei. Prøv seg inn i der. Her står det i hvert fall i orden. Ingen har brøt oss inn i huset. Hvor er huset, altså? Nede på her? Her, på venstre. Der, ja. Hva er med å følge med du og Roger? Så kan han ja, bare konsentrere seg om å kjøre han. Hugget mitt! Nei, her har det vært folk. Døra låsen er borte, ja. Hallo? Hallo? Jeg finner motorsaga mi. Her har du bodd folk. Her har du bodd folk. Oi, her ligger det kleet jo. Du? Fy flaten, og det lukter her. Se på den drakta der. Er ikke det sykehusdrakt som ligger på gulvet? Se på gulvet på badet. Jo. Har Frank vært på sykehus? Ta frem motorsaga. Hallo? Det er lastebil ute her. HATURA! HATURA! Kjør, Akbar! Ikke offre den utevinn! Den siste vi har. Gjemmes Roger! Jeg gjemmer meg her. Nå kommer han til det, Akbar! Kjør frem her! Sånn, ja! Han er på andre siden av huset nå, i forhold til deg. Jeg hører han. Nå kommer han! Må du se å få kjørt han ut til meg? Ja, men i så vakte da, men den gjør jo ikke 100 kilometer da, mann! Kom deg inn i skuret, Akbar! Kom deg inn i skuret! Ja, så få opp den skurdøra da! Ja, men jeg er inne i huset da, din skråladass! Ja, men kom deg ut da! Jeg spring!
Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Åh, nei! To nå der, da. Kjør ved siden av han, kjør ved siden av han, kjør ved siden av han! Forte, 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 forte. Det var bilen til Rang! Lås døra! Nå ser Mø ingenting, Roger. Det er du som ser. Han står ved vinduet på huset ved kjøkkenet. Jeg setter meg inn her. Han som kjører denne lastebilen her. Mhm. Han har hatt det vondt, i hvert fall. Det er ikke sant at det ser ut som han er skadet? Veldig. Jeg hater den tutten. Han reiste. Kom, kom, uttak bare. Vi springer inn til en Roger. Kom her. Aper. Men, se her. På soverommet. Hva er den her igjen? Skåpe, hater han. Ja, men, svart, der, mann. Er den skarre nå? Hvor er den nå? Han reiser til meg. Se her. Nei, han reiste forbi, han reiste videre nedover. Skal han heim til hus nå? Jeg tenkte samme tanken, ja. Gå! Denne døra! Sitt fast! Jeg tek ut og ben til en Frank, altså, som er litt kjappar. Er det noen som kan sitte på med meg? Ja, jeg skal sitte på med deg, takk! Hopp inn! Pyffel! Sånn! Kjør det, så det går! Ja, jeg skal ha full gass, jeg. Akbar? Ja? Du er slik bak auger. Du må fortelle hvis han er oppe bak Arat, altså. Jon Roger har 97 km i timen med noe. Ja, jeg har da 40, så hvordan skal jeg følge meg? Du ser jo baki der! Nå ser du, nå er den Frank sikkert på virkelig leit når han kommer hjem. Skal ha den sabla døra. Og låse. Hvor er vegen inn? Hvor er vegen? Der er vegen inn. Åja. Åh. Sånn ja. Det er fint dette også. Forfølte tass, ass. Dass? Går du på dass nå? Nei, men den dassen her, drakk du på det. Sånn, kom inn! Det har ikke vært noe om her, takk Gud! Opp døra! Men, nå er Mør gjennomført det du kan kalle for dust, da, for nå har vi reist ifra natta. Jeg ser ingenting, jeg, Appa. Jo, han er her! Kjør inn i den porten! Jeg skal ha... Kjør til grisen, jeg skal ha døra for det, jeg skal ha døra. Den dassen her gjør 20 km opp bakken her. Nå må du finne av gassen. Har ikke med deg for svarte. Kom inn! Du tok feil dør! Nå har de besøkt. Jeg låste døra. Se her, ja. Det er meg, ikke meg port. Jeg sparker den fangeren. Han tok av fotoen min! Hadde du nesten valgt han? Tissel på det, din blei. Ikke gå bort, Kristo, i ro.
Fort deg som springer til huset nå. Jeg har opp døra. Åh, oh, jeg tok fart og sprang på forrommet. Skal jeg barbere deg? Slå til den lampa. Åh, oh, se her. Se på Evan. Det lå en lommebok på soverommet til en frakk. Ja. Skal vi se. Jeg tror kanskje det er en Arne, for at det står hangt på lommeboka. Nei, men... Dette er en Arne, fordi at han har med seg legitimasjonen fortsatt til far sin, da. For her står det her i hangt. Så han har med seg legitimasjonen til far sin, da. Hva kan vi gjøre til den lommeboka? Putt den i jobben! Ja. Det er ingen som tatt den. Nei. Men har Arne skadet seg da? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror ikke det. Men hvorfor har han med seg fortsatt legitimasjon til far sin da? Ja, er du... si det du. Er du... Hvor er du? Ja, nå har vi jo fått stå... fastsett det flere ganger da, at faras daua jo. Men var det noen som sjekket den traktoren? Nei, lastebil? Nei, men... Det sa jo kabang da. Ja, ja, men... det var jo... et halvt minutt etterpå da. Halvt minutt etterpå, nei? Jo. Nei. Du var jo så... Du har drukket for mye julegløgg. Nei. Jo. Du har etter for mye... Du satt og drakk gløgg hele dagen, huksa deg. Nei, nei. Jo, jo. Du hadde til med egen termos med gløgg i traktoren. Du hadde gjort meg forbannet, så jeg drog jeg. På jobb. Du gløgga, du. Nei. Jo. Jeg ble forbannet på deg og dro på jobb, jeg. Du er en fjert. Nei, du. Ja. Da er vi her, da. Ja. Igjen. Igjen. Jævlig! Igjen. Fy flate. Vi hoppet opp skråningen, men. Det gjorde vi. Så nå er utevent en Frank utlagt. Det har vært folk i huset. Han har ikke låst på døra si. Gravmaskinen er dyttet opp etter veggen. Ja. Kubotan til Akbar er ødelagt. Jodsebin til Akbar er ødelagt. Ladaten vår er dobbelt ødelagt. Så det er bare å finne 2,5 millioner for den Jodsebin? Fikser de. Ja, nå skal jeg fortelle deg da at lottopengene er tomt. At det var, sa du? Lottopengene er tomt. Og er det du har brukt dem på? Nei. Traktorer, dyr, utevær, biler, mat. Og jeg har ikke kjøpt den eneste blåmuggost. Er du sikker på det? Ja. Ja, men da gjør vi det så enkelt at ta salget herifra når vi skal flytte, så flyg det 2,5 millioner til Akbar. Nei, jeg skriver særeget på alt, det. Det er jeg som er god ting. Til med traktoren du kjøpte, har jeg fått skrevet på navnet mitt. Fy for da. Neida, jeg skal hjelpe deg å betale den dumme traktoren. Men ja, lottopenger er tomt, ja. Jeg har kjøpt mye krasse også, vet du. Ja, ja. Skal jeg fortelle deg en hemmelighet? Ja. Den bakerste der. Aha. Den på høyre helt bakerst. Det er krosså med blåmuggost. Åhåhå. Å fy flate. Er det det rart det lukter her? Så nå skal nok han kose seg i kveld med blåmuggost. Oh yes. Men
Ja. Du kunne heller ha gått til sluk og spist det som var nede der. Nei, nei. Sa du, som et kamelkebab. Det er godt, da. Nei, det er det nødvendig. Jo, jo. Nei. Jo, jo. Kamel masse... er ikke mat. Jo, med masse sopp på. Æsj. Vet du hva? Du kan ikke slate et av viskelær i stedet for et av sopp, da, vet du. Nei, nei. Jo, jo, samme konsistens. Nei. Men, folkens, mø lyt bare gjevs for i dag. Så får vi se. Nå er det mye her, og problemet bare stabler seg opp, så jeg vet snart ikke hva vi skal gjøre. Jeg tror, altså problemet er da at vi skulle hatt rydda og fått på plass ting da, før vi faktisk kan selge dette her slags, ja. Ja, mann. For jeg... Absolutt. Jeg ringte, ringte takstmannen i dag tidlig og sa da at jeg ville ha takst, så... Ja, det er kanskje en idé å få gjemt deg i bilen og litt sånn. Ja. Ja. Det tror jeg blir morgodagens oppgave, så må vi på verste rydde der, så han kan ta takst på det også. Og så får vi hjelpe en... Ikke løft blomsten. Får vi hjelpe en Akbar og rydde der også. Så får vi se hvem som får mest peng. Dø! Pianohue! Hva? Nå sleng! Du har blomsten i pianoen. Ja. Ja. Du skal få lakkere piano i natt. Nei. Jo. Nei, men da... Mø... Heldus inne og i dekning i dag også, og så skal gutta få løp til å si ha det. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med dem. Ha det bra.